veis med mindre han der. Kom her da. Oi, så fint. Du kommer hjem nå. Du tar med hjem. Får du ut med? Ser du da? Nå må du henge opp for et bilde. Vi har jo gjerne bilder av avisa, tror jeg. Ja, bilder av avisa. Hva må du henge sette det på?